Hei og velkommen til Greven av grønt. Konkurransen hvor vi skal kåre Norges fremste på frukt og grønt. Reglene er enkle. Deltakerne får 5 sekunder på seg til å svare riktig på hvert spørsmål. Den som svarer riktig på spørsmålene blir greven av grønt, og om deltakeren svarer feil, så står fotballspiller Jon Carew 2 meter unna for å gi deg svirev. Da er vi klare til å spille greven av grønt. Kalle, er du klar? Ja. Hvilken av disse er hovedingrediensen i likøren Pisang Ambon? Hæ? Det er jo granateple. Jon, vær så god. Faen! Astagfirullah! Vegard, er du klar? Ja. Hvilken av disse har sitt engelske navn etter den europeiske byen de ble dyrket i på 1200-tallet? Vær så god. Hey! Brussels sprouts. Det er for lett. Det blir for lett. Svaret er riktig. Gratulerer. Bård, går det bra med deg? Middels. Spørsmålet er... Hvilken chili er sterkest? Hvilken type chili er det? Hva er det for et spørsmål? En sterk chili? Ja. Chili pepper. Du holdt det riktig opp, men du sa feil navn, så Jon er klar. Goddammit! Villa! Villa! Magnus, er du klar? Ja. Hvilken av disse er ikke dødelig for en hund å spise? Shit. Løk. Nei. Nøtt. Nøtt. Cashewnøtt. Ikke cashewnøtt. Hva heter det sånn? Rund nøtt. Nøtt. Nøtten. Ja, nå har du svart to på to forskjellige. Ja, jeg velger nøtten. Du velger nøtter. Nei, men de kan spise tomat. Hei, hei. Jeg står på den. Du velger nøtt. God hjelp, Arne. Ja. Da må du rett og slett gjøre deg klar for Jon. Nei, Jon. Jon, er du klar? Nei! Jon! Uffa meg! Da gjenstår det bare å si takk for oss. Husk 5 om dagen. Ha det bra. Takk for at du har sett på. Vil du se mer av den dyrehagen her? Whoop, whoop, whoop. Ja, så gikk deg en cola og sleng deg ned på sofaen. Og få med deg Ylvis på Holmen med Kalle og Magnus. Klikk her, subscribe, like, comment below. YouTube der. Dplay her. Dyrehagen! YouTube her, ikke sant?